Ok, nå skjer det faktisk. Dette er da serien jeg kommer til å ha i begynnelsen av FIFA, og kanskje utover faktisk en periode. Det er da en draft-serie, litt a la Marivar sin din draft i fjor, men med min egen vri. Jeg trenger da dere hjelp til å velge regler til hvordan serien skal være. Det serien går ut på er da at dere kommer med forslag til hvordan draft jeg må lage. For eksempel, jeg må velge spillere med skjegg, de høyeste spillerne, de med minst pace, mest pace, sånne ting. Og så legger du alle forslagene jeg får i en boks, og trekker for hver episode. Jeg legger inn alle forslagene for hver gang, så det er ikke sånn... Hvis noen kommer med noe som ikke har blitt foreslått før, så legger du det inn i boksen, og så kan det bli trekt igjen da. Del 2 av serien er egentlig at jeg har laget mine egne forslag i en egen boks, som jeg da trekker fra. Og det er da liga, nasjoner eller hybrid. Det er da de 5 store ligaene, PL, Liga, Serie A, Bundesliga og Liga Ø. Også nasjonene er Brasil, Spania, England, Frankrike, Belgia, Italia, Argentina, Nederland, Kroatia, Norge, Sverige og Danmark. Så den siste lappen som kan bli trekt er da hybrid. Og da trekker jeg da 2 lapper fra min boks og bruker det i samme draft. Eventuelt, hvis dere vil, så kan jeg lage en annen hybrid-lapp også. Hybrid. En annen hybrid-lapp også, som gjør at jeg kan bruke en fra dere og en fra min, for eksempel. Sånn at jeg for eksempel kan bli i høyeste fra Premier League. Det hadde vært helt sjukt. Helt sjukt faktisk. Hvem kan tenke seg det? Ja, det er ikke noe spesielt mål med serien, men hvis jeg liksom har nok coins til å fortsette å underbruke FIFA-points etter hvert, så gjør det om til Road to Glory, sånn som Nepenthes og en eller annen skills jeg har hatt de siste årene på FIFA. Men reglene gjelder fortsatt uansett, liksom. Og det som er greit, jeg vil egentlig få forslaget ganske fort inn, sånn at jeg kan begynne, for i begynnelsen så er draft så jæklig profitable. Det er... Hvis du liksom gjør det bra på draft og pekker noen, så kan du plutselig få noe bra, og så kan du plutselig holde på en stund uten å måtte bruke points. Men i hvert fall kommer forslag til hva jeg skal ha i boksen, dere. Min er allerede satt, men hvis dere gleder dere til denne serien, trykk thumbs up. Jeg var Strike Back, og ha det bra.